Da har vi forflyttet oss til Skien og MSG Production, som har bygget noe så smart som en automatisk vaskehall for fly, som også helautomatisk både vasker og aviser et helt fly. Altså min første tanke nå jo, hvordan vasker man et fly sånn normalt? I dag bruker de svamp på lange stenger som de går og svamper flyet med. Det tror jeg nesten ikke på. Nei, da må nesten se det for å tro det. De står ikke, ikke sånn som jeg gjør på bensinstasjonen. Jeg liksom har kjørt på motorveien og skal vaske ut noen flyer. Liksom. Mm-hmm. Ja, er det helt batteri med folk da, som står og gjør dette nede på bakken? Eller? Det var to stykker som jobbet med dette når jeg var der. To pers? Hvor lang tid bruker du på en skjuter og skjuter? Nei, jeg mener de sa cirka 3 timer på en halv vask. Ja, men hvor lang tid vil det ta med denne maskinen her da? Med sikta vår skinn på cirka et kvarter. Ja, og da det fullgod vask av hele flyet? Da det en børsteløs vask. Er det viktig at flyet rent? Ja, det sier seg selv at når du får et lag med skitt på, da, så ødelegger du litt for aerodynamikken. Så du har en ganske god sparing med å ha blanke, fine flater. Da. Ja, så man sparer mer drivstoff, rett og slett? Veldig, veldig mye. Ja. Skal du da? Da er vi i gang, vet du. Det var deilig, synes jeg. Yes, yes, yes. Men hva er veien videre nå på prosjektet? Resten, eller altså store deler av industrien, har våknet og sett at oi, nå har de faktisk klart å realisere den ideen sin. Man har klart å få til dette pilotanlegget, så interessen vokser. Kan du si litt om teknikken som inni alt det vi ser her? Hva det som foregår inni alle disse maskinene? Altså det som vi har gjort, altså det jo vi som gjør det mulig å få dette her til å bevege seg. Så teknikken ligger jo i alle de delene som beveger seg, og det kontrollsystemet som styrer maskinen. Så hvis dette tar av, så kan det bli... Da blir det arbeid og full pakke for mange folk fremover. Setter geiteryggen på kartet? Antageligvis. Mm.